Et sikkert adventstegn er at avisene renner over av annonser for julekonserter. I år står de i kø. Sissel Kyrkjebø, Rune Larsen og Rein Alexander, for å nevne noen. Men det er ikke mange av disse artistene som appellerer til ungdommen. Eller hva sier du, Sigrid? Stemmer det, Otto? Tagger å sitte og høre på Anita Skorgan eller Hanne Krogh. Derfor fryktet jeg at ungdommen fullstendig hadde mistet interessen for julen. Ja vel, og hva har du gjort med det? For å sjekke om de unge fortsatt har et forhold til julesangene, tok jeg med et karaokeanlegg til Byporten i Oslo for å la kidsa synge julen inn. Da ser vi på det. Da skal du synge «Det lyser i stille grender», Karen. Det lyser i stille grender av tyranne ljuset. Og tusenne barnehemmer mot himmelen ljuset hem. Sjømannen kaller varsle greie om skulden. Da står jeg her nå med Østkantens svar på Sølvguttene, og de skal synge «Det lyser i stille grender». Det lyser i stille grender av tindrande ljus i kveld. Det var alt vi hadde i kveld, men vi er tilbake med høydepunktet fra sesongen neste torsdag. Ha det! Etter pausen blir det magiske og uforklarlige tanketriks med den britiske illusionisten Darren Brown. En fornemmelse for kultur klokken 23. Før den tid skal vi altså møte tanketyven Darren Brown.